Jeg atla jeg sier noen år som jeg har valgt å kalla Jesus og heilige anden. Jesus sier noen for lærersveinen og metallige løyen ting, mine vær som han vet om. Han kom først ved sånn uttalelse i for lærersveinen at han skulle bli teachen og bli krossfester, og han skulle fære fra dem, og fære til himmels. Og det skilte ikke av sånn her, lærersveinen. Skilte ikke av sånn. De så Jesus som hin einavaldande Messias kongen, og her og nå skulle se disse tronene, av tronen Davids, og gjøre opp vid det romverska hervalde, og gjøre Israel til en kjølstøve tjau. Det var så lest det så. Og det så var enda kanskje, det gjenger kanskje vi en lutsendre av en minister, og i bøtjen som vi blir å si. Det skilte å lyde. Jesus sier, vet du, det er bedre for meg, nei, for tikkun, at jeg færre av sted, at jeg færre bostur. Tøy, færre ikke bostur, kommer heilig anden ikke, men færre bostur, så skal jeg be færen, og han skal senda tikkun heilige andan. Det er 4 måneder for meg, til så få ditt heilige andan. Hadde jeg skilt der nå, heller ikke. Men da vi så leser skriften her, leser jøkken apostlasøvene til dømes, så sørger vi at han veldig 4 måneder til å være. Det er veldig det er veldig sikning som til førde visser at det finner heilige andan. Jesus sier vi lærersvennerne her, og i Johannes 16 og vers 12, la dere lese til vers. Vi skal ikke lese 3 andre tekstbrot. Men i Johannes 16 vers 12, her stender, jeg har nekv å si at det kunne en, men til få ikke båre til nu. Jeg har nekv å si at det kunne en, men til få ikke båre til nu. Og dette som Jesus heier å si av vittar, det var bundet av at han får fra dem, at han får det himmels, og at han finner heilige andan. Så snøkt det. Jeg har nekva sier det kunne en, men de får ikke båre til nå. Det var så øyla nekv meire enn det som Jesus talaje til folket, til 3,5 åren, og han fereist her, prætika i her, og vær sammen vi lærersvenn, ta med 12 lærersvenn. Det var så å møte det negv som han ikke sier, men som måtte eisene siast, som måtte komme fram, for at samkomman kunne fungere, som han atla i bytja, og stående at han var ferdig himmels. Det var slik annet som eisene skulle siast og lærast, for samkomman skulle hava et grundarlig a bytja. Det som han hei tala og sagt, det var ikke nok, men sannheten er han, at det er 12 lærersveinene, som sannheten finner status av å være apostlar. Det var jo ikke førefyre. Så det skilte så løyt. Det var ikke førefyre at teka alt dette her som god, eller som Jesus yngste at djeva samkom og søgnar. Det måtte boja. Det var ikke førefyrt. Kvoi? For det hadde ikke finnet heilige andan. Heilige anden var ikke kommet enn at byggva ui taimun. Det har opplevd å heilige andan. Profetene har opplevd å heilige andan. Opplevd å vidkjenner av heilige andan og finner særlige andans kraft til særlige oppgaver og så videre. Men det er at heilige er være døpter i heilige andan. At heilige andan kom opp feste bo i menneskene.
Dette er ikke oppleva, og til det som gjør det, som gjør og som gjør det atlan munen til læresveinen. Det var at han nå at heila i ande var kommet, og alt de tryggvande ta ble døpt i heila i andan, ble døpt inn i ett likam. Det gjør det munen. Og la meg si at vi får bo i farten her. Det gjør munen. Du kan si som så at du skiler ikke av øtlene her andalige. Du skiler ikke av oss ned som du hører okkur snakke om som tryggvande. At vi frelst og vi har evet lov og vi bor etter himmelen og så videre og så videre. Men vinner, kanskje det tog du ikke skiler dem. Du hever ikke finnet heila i andan. Du ikke kommet til trygg, du ikke endeføtter. Han som ikke vil tro av Jesus ikke endeføtter og hever ikke finnet lot i anda gods. Det er kanskje det som mangler i dine løyve. Visselig, hvis du får lot i anda gods, og det er først du i samme løte som du tror at han Herre Jesus Kristus, så vil du vi heila i andan døpter inn i Guds samkommo. Og det er han som gjør munen. Det er heila i anden som gjør munen. Heila i andans endeføy, heila i andans salving som gjør munen. Og du vil sutja helt annerledes og på disse tingene. Og ta vil du skilja hva det merker at tryggva Jesus. At han var vissen om at evet lov. At boi etter himmelen. At boi etter at Jesus skal komme atter. Og du vil være riktig heim til han. Nå, Jesus sier ved læresønnerne, jeg har negv a sia tykkun enn, men til få ikkje båre til nå. Det var litt komplementerant. Men løgga mitt, det var satt. Og ja, og er du ikke fødder av nødjon, så det eisen riktig til å bære til som, å skilja til som du høyrer fra Årgås. Det er sannleggen av det. Men så ganger tøyen. Jesus bliver handtidgen av jødenen, blev dømter av romverska valdenen, av blev krossfester, og læresvennerne tar stande her, tar pura fransar sjølv. Tar vet ikke hva det skulle hugsa, og Peter av nok der, av nekant haft neka som helst ved Jesus og gjer. Han misser måte totalt. Det var alt skrampla av gulvet til okkon, og der tog ikke å vise seg en gang. Og Jesus var krossfester, og la meg sia, vi får bo i farten nå, det var ikke romversk vald eller jødisk vald som tog liv av Jesus. Det krossfeste han, det nelte han til krossen, men det tog ikke hans liv. Han gav sitt liv. Ta skulle gjøre noen deiastingen. Ta opp det han deir. Han gav sitt liv. Ingen kunne tega livet av Jesus utan han sjølv. Og det var det han var kommet til. Han lært her. Han tok han ikke. Og sin egne kraft og ikke semane. Han lært her han tega seg. Du tog med hans er var kommet. Jeg skulle dodja. Fyre synder heimsins. Og røys opp. Han ble gjeraver. Han røyser opp. Og han fjørede der. Så vandrar han fjørede der sammen vi læresvein og søgnen og åpenbæra seg for 500 tryggvande mennesker. Og sen løye at Jesus ikke forbenka jo på dittnar tja Pilatus og tja Kaifas og sier hallo, takk for seinast. Det har vært nok så spennende tja Peter råkner vi. Jeg vil vile det. Gjør det ikke. Han åpenberer seg ikke for nøkron øren utan bæra sønnen ekne. Så fer han til himmels, der stande her ved gjennom, og knapt blir fer han opp fra, og han fer og skutjene tega han borster, og der får han vite at såleis som han får, såleis
skal han komme atter. Og ta hei han, bænt anna fål, hei han gjort det solar, eller krystallklart fyrir daimon, at tid skulle være mine vittne, deia mun, oppreist muna, allan heimen, fyrst i Israel, så ut allan heimen, men, sier han, til må ankan ved færa, til skulle boja i Jerusalem, og ankan ved færa. Ikke byrje på det her, for det finnes ikke heila i andan, til skulle få heila i andan. Og det var det som Jesus har sagt, at da jeg færre borster, så skal jeg be færen, og han skal senda deg heila i andasøyn. Det skilte kanskje ikke så øyla nek av sånn her. Men, det rønte så, og det var en 120 til samans, godt 100 folk av tretheimon, som hadde valgt å fylgjast ved Jesus, og så var det læresvenn av Jesus her. Og hovast dette her var hent, ja, Jesus var risen opp, det var det sannførdom, men det skilte så lyd om hva det var som var i støybeskajene nå. Men det rønte så å komme sammen, selv om Jesus ikke langt var fysisk i middelen deg, så rønte jeg å komme sammen til bøn. Og hendene ene dagen, og mine kvøyte sånn han ta det samleie og en rom som var sin overlige og i tog bygningen. Jeg samlet oss deg, 120 i tale, til bøve, og knapplige. Nå hendte nekka. Som de ikke hadde vant da, for å hende ta, men de hadde funnet å vite at Gud skulle gjøre dem hele andre, så de bøye av etter døy. Da hendte det at hele i anden kjemen nyer, og han teker bostad og i øtlen av dem, for en stykken av dem. Hvert han som tror at Jesus skal få hele i anden, til Jesus lova, hele andan, og streimer av livande vattnet skulle renne ut fra honom eller henne. Og det var det som gjør, og det var det som hendte i seg løtene. Jeg sier, vi er 120 av kvøydesunnen. Og jøder i tusendavis var kommet til Israel, til Jerusalem, å feire kvøydesunnen, som er de store høgtøyene. Men det var det 120 som opplevde heilige andans kraft, til det tro av Jesus som Messias og frelsaren. Og det var det som det galt. Det gjør det henne ikke. Henne det vreka Kristus, Jesus som Kristus. Og det er det som hender i det. At de øtles her, de taler og de vittner. Og det ble gjort for at vittne at de måtte imiske tungumalen som her var ombået i Jerusalem og Kvidesund. Og Peter, hese mæveren som sveik Herren Jesus, trutja ferienar, her i gæren og tja høvdspressen, trutja ferienar, sveik han i gæren her. Tala i, og 3000 mennesker ble frelst og ble døpt vi til sammen. Nå er hele anden kommet. Nå er alt brøtt. Nå begynner det å skilja det som Jesus sier, det som Jesus lærte teir, og i jøknen de tru og holva, de godt tru årene, han var sammen vidt dem. En veldig bibelskole, som de har, ingen bibelskole, har vært så gode som tann bibelskolen, og i teirfåre og i jøknen. Og her er det at jeg lykker å vise an ekka, Jesus og heilige anden. Jesus sier vi læresveinene, og hvis du hever en papperslepa og en bløyan tjadar, en penn tjadar, så gjør det ikke om du noterer dette her nyer, og legger det i Bibelen, og hever det en sipa til onkel til 17. Og i Johannes 14, og vers 26, her sier Jesus hese årene vi læresveinar søgnar. Han sier her, men talsmæveren, heilige anden, det kallar han heilige anden som talsmannen, som færen skal senda i navnet munnen, han skal læra tikkun alt, og så sier han, og minna tikkun om alt som jeg have sagt tikkun. Altså, Jesus sier vi læresveinar, at da heilige anden kommer, så skal han minna tikkun om alt som jeg have sagt tikkun. Hva er hattar?
hattar te 4 evangelien. Minna dekkun alt som have sagt dekkun. Te 4 evangeliene, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, nemlig rapportasjer, etla fragreiingar, av så 4 mannen, Matteus, Markus, Lukas og Johannes, alt det som Jesus sier og gjørte, det som Jesus lærte og gjørte, underverkene, hvordan han fereist og så videre. Og lengt bort fra alt, til Johannes sier, en ærestande, at hvis alt det som Jesus sier og gjørte skulle vi nyskriva, så hei alle heimen ikke roma boken som tar til å skriva. Så det er en øylig rikva. Men heila i anden mynte hese her inspirerar og blåste og velleite hese 4 rithøvundane, eller 4 mennene, Matteus, Markus, Lukas og Johannes, til at skriva nyer som heila i anden sa for å være nøyot til samkommet gods og samkommende i framtøyene at heva, at lesa og bytja av og sipa til og bruka som så litterera og lære grundarlega. Han skal minna tykkun alt som have sagt tykkun eller tala til tykkun. Det de 4 evangeliene. Så her profeterar Jesus de 4 evangeliene. Det er veldig interessant uttalelse som Jesus hever her. Og han hever 2 andre uttalelser eller profetier som eisene interessant. Og det har vi i Johannes kapittel 16 og vers 13. Fyrre parstren av vers 13. Her profeterar Jesus eisene og sier nekka ahoverst vi læresvennerne, som tar ikke rettelig skilt og ta. Han sier vi tar at hele andre skal minna tikkun av alt som jeg har sagt tikkun. Ta hoksa og tar ikke at det skulle for å bli 4 evangelier, så kallet evangelier, eller 4 dokumenter. Det ene skulle kallas Matteus dokumentet, og Markus dokumentet, eller evangeliet, og Johannes dokumentet, og Lukas dokumentet, og så videre. Men det var så tæt det ble til. Og her i Johannes kapittel 16 og vers 13, her sier Jesus vi læresvennerne. Og det den samme ideen. Men, sier han, ta i han, altså heile i anden, ande sannleikans kjemur, og han kom av kvidesund. Det var det, han kom av kvidesund. Skal han, så sier han, nå bruker han ikke vendingene minna dekkon, men så skal han leia tikkun inn ui atlan sannleikan. Han skal leia tikkun ui atlan sannleikan. Interessant. Det her et profetord til Jesus som han innleier læresveinene i fyr. Sannleiken han at det som Jesus sier, de 3 årene godt her, han var så han vil lære sånn, og lærte, og så videre. Det var ikke alt. Og alt det som han sier, det var så øyne nekv anna som eisene skulle læres, og legges for dagen, og sies, og så videre. Han sier jo vidt her i Johannes, i Johannes 16, som vi låser, a byrja vi verstår. Altså, jeg har en så nekv å si at det kunne enn, men jeg får ikke bordan nå. Det vil si at alt det som han sier vidt her, og lærte og gjørte, til godt 3 årene her, det var bare en pastor av tog som han yngste at lære læresvennerne og lære samkommene og så videre. Det var bare en pastor av det. Hva så heter? Hva det Jesus profeterer da han sier at heila i anden, det var Johannes 14, vers 26, 4 parten vers 26, at heila i anden, det var Johannes kapittel 16, og 4 parten av vers 13, at heila i anden skal leia tikkun ui atlan sannleikan. Hva det? Hatt det brøvene?
de 21 brøvene som vi hava i Nudja Testament. Fra Rombraunen, Atlanveien i Jøknen, Korintbravet, og Galatarabravet, og Efesusbravet, Filippibravet, Kolossebravet, Thessalonikebrøvene, Jakobsbravet, Hebrearabravet, Judasbravet, Petersbrøvene, og så videre. Hatt brøvene. Og jeg vil hova letja apostlasøvene at træt for tannskuld. Men apostlasøvene mer en praktisk søva, en søvelig gongt, hvordan leies og samkomman byrjaje, og hvordan hun utviklet seg til første 90 eller 100 åren. Det søvelig dokument, og til så fylgjel eisne givjokken av heile. Og her har vi eisne nekvan lærdom ui. Men prøvene først og fremst. Jeg skal leie deg inn i atlans handleikan, og til det som heile anden gjørte, ta i han ui blåste, inspirereie, gav Paulus, Peter, Johannes, Judas og Øren og Lukas inspirasjon fra seg, hjelpte dem, styrte dem til å skrive til nye som i det de apostolske brøvene som vi har i Nudja Testamentet. Her hever God og jøkken sånn Jesus Kristus vi heilige anda søgnen givi okkon te som Jesus ikke kunde djeva okkon munnlige og fysisk, men jeg var sammen ved læresvennen søgnen, til jeg kunne slett ikke fæta det, det var ikke før for å teka og imot det. Men det finnes jo heilige andan, og det første trus årene, det ble brukt til det her, at djeva, at hese her dokumenten, hese brøvene, ble skrivet og i jøknen hese mennene som jeg har nevnt. Heilige Ande skal minne deg om alt det som jeg lærte. Det de 4 evangeliene. Heilige Ande skal leie deg inn i sannleikan. Det brøvene. Og tid, så har vi et uttalelse træt, som Herren sier, vi lærer svennerne. Eisne kapittel 16, eisne vers 13, men sentne helt av vers 13. Og til det var så leis. Toi, han, altså heilige anden, skal ikke tale av seg sjølven. Nei, det som han høyrer, skal han tale. Og så stender, og det som koma skal, fer han a kundgjera tikkun. Det som koma skal, fer han a kundgjera tikkun. Trudjar oppgaver fikk heile anden. Trudjar littererar oppgaver fikk heile anden a gjera at han har kommet. Han skulle minna der av det som Jesus har sagt, de 4 evangeliene. Han skulle leia der inn i attans handleikan. Altså det som Jesus ikke kunde sia dem. Så det var ikke før vi takke måte det. Til brøvene og sujane. Han skal kundgjera tikkun om det som koma skal. Ja. Det en framtøy fyrir Gudsbød. Det en dårdar framtøy fyrir samkom og Guds. Og det en framtøy, alvorlig framtøy fyrir hendan heim. Og det sier Jesus, det skal heila, hva det skal heila i anden kundgjera tikkun, apostelen, og til å skrive det nyer. Såleis at det kommer til atterliene, framiver, så du kunne lese det her. Og hva hattar? Han skal kundgjera tikkun om det som kommer skal, hva det er? Det åpenberingen. Åpenberingen. Åpenberingen heila i andans åpenbering til apostlarsøyner, og først og fremst Johannes, apostelen, som vært han som fikk åpenberingene. Og han fikk han å diktere igjen. Det var ikke noe som han studerer igjen, og gjør research fra man undan, men han fikk det beinleis fra god og gjør sjåner og år som han hørte vi heila i andan og skriva i det nyer, men han satt her og i fangsle, og i en hål kanskje, og
av ødne Patmos som fengt tog han elska i Kristus. Under teimen omstøvnen skriva i han. Under teimen omstøvnen gav heila i anden under hettar som koma skuld åpenberingen. Det såleis hever såleis erda og vi av finnje Nudja testamentet. Jesus lova i lærersveinen at tid skulle få det. Heile andre skal minna dekken om det som jeg har sagt, de 4 evangeliene. Han skal leia dekken inn i atlans handleikan som ikke enn kan leia dekken inn ut, og det er ikke for å bære det. Han skal komme ved atlans handleikan, brøvene. Og så skal han kunngjøre dekken om det som komma skal, om framtøyene. Om det syrkjelige framtøy til hesson heime, og om det dårdalige framtøy til samkommende og til åpenberingen. Såleis hever heile anden givi okkun Nudja testamentet. Og såleis hever vi egentlig finnje atlan skriftene. Til heile anden som er jøkken søyna tænarar innblåstet her til å skriva det som vi hever i Nudja testamentet. Allikevel så brukte heile anden til menneskenslige instrumentet. Det vil sige at i flere føren det eisne sinnaleie til Jesu mannen, Paulus eller Johannes eller hva det kan være, Peter, som kommer i jøknen til som vi leser. Og hei eisne nekka vi vidanina til at heimann agera vi kvarst. Men heile anden, han vært han iver ørneie, og han og på en even naturlig måte, God vi heile andasøynen, på en even naturlig måte, iver styrte øtten hessen her, såleis at ha i alt kom til stitches, så var noen dokumenter skriva i, evangeliene, brøvene, apostlasøvan, åpenberingen, noen dokumenter jeg skriva i, som no godt, læremessigt, grundarlega, til samkommende ta apostlene døven, og til samkommende til alle deir. Til degene der, og inntil Jesus kommer atter, a bytja sitt læremessige grundarlega, a bytja rent læremessige samkommende, og okkun sjálve rent læremessige. Vi har ikke bruk for et nøkron øren, til som her stendur. Jeg skal minna dekken om atlan, jeg skal minna dekken om det som lærde dekken, og jeg skal leia dekken inn i atlan sannleikan. Alt det som vi har bruk for stendur her, og i brøvenen, og i Nudja testamentet. Og alt det som vi har bruk for å vita om framtøyene, heva vi i åpenberingsene. Og så har vi gamla testament. Her sutja vi hvordan i Nudja testamentet, hvordan i hendingene i Nudja testamentet vera avspekler og profeterer om i gamla testamentet vi fokuset av Jesus Kristus, Son Guds. Men dette har vært vi til at gjøre det såleis at du finner større hod til at lese i Nudja testamentet, at lese evangelien, at lese brøvene, at lese åpenberingsene. Vi finner det til Jesus og lover i okken det. Han lover i lærersveinen om det. Og det var alle måneden til heila i anden var kommet. Så godt det vi heila i anden. Må Herren så sikna tekken öll og i sønnen dyra bæra navn. Herre, takkje deg for i årtut som du har givet i okken. Hjelp okken at elska årtut. Hjelp okken at lese i årtut. Hjelp okken at grunta årtut. Hjelp okken at få okkara vitan ur årtut. Og bruka det rett, Herre, i fyre hver en år. Ikke bruka det som en hemara og steinar kasta vi etter hver en øren, Herre. Men bruka det som et kærleikans ampo som heile var til okken sjálve og i fyre hver en øren, Herre. Sikna til såleis okken öll og til som lusta for Jesu navns skuld. Amen.